en ung bykalv med en stor drøm. En eller annen stjerne kan jeg vel bli. Får en dag et brev hun har ventet lenge på. Kjære Klara, vil du besøke meg på Kutoppen I sommer? Hilsen pappa Mosk. Men drømmen går ikke helt I oppfyllelse. Jeg kommer tilbake om en uke, og hvis ikke du har 100 eplekaker til meg, Damosk, så tar jeg gården din. Jeg kan gjøre Kutoppen berømt, for jeg skal bli en bakestjerne. Det går ikke an å bake en eneste eplekake så lenge bølla her. Jeg tror det ei bølle som spiser opp alle eplene og kakene. Hei, Bengt! Hei, Bengt! Er det du som driver og bøller rundt på gården min? Jeg tror at han har fått kugalskap. Jeg har plukket alle eplene. Bølla kommer til å ta alle eplene. Få dem her før han kommer. Må fange bølla! Kom frem! Den her kugalskapen, den mye vær enn jeg trodde. Du holder deg langt unna Klara. Hører du hva jeg sier? Jeg har ringt mora di. Nei. Og bedt henne om å komme og hente deg. Hva skal vi gjøre nå, da? Bli med Klara til Kutoppen. Ha! Bølla! Du avslørt! Høstens landlige familiefilm med mye moro og en passe dose kugalskap.